Det er verdens første hekkeløp, vet du, i trange jeans. Jeg hørte det er trendy. Ja, jeg har hørt det, ja. Jeg kan ikke forstå det. Klarer du å dra igjen den der? Klarer du det? Knip igjen, da. Ja. Oh. Det går ikke, det. En, to, tre. Kom igjen! Kom igjen, da! Oh, der var jeg... Ja, du får det igjen, eller? Jeg er sjanseløs her. Jeg er ikke sjans. Nei, det går ikke. Den er jo inni. Den er inni, kanskje? Jeg tror. Ja. Ja, det er bra. Men kom igjen, du klarer jo det, for den er jo... Der har du! Begynner på den hvite streken, eller? Yes. Du er klar? Jeg er klar. Yes. Eller, vent litt. Ok. Klar, ferdig, gå! Det er jo helt umulig! Kom igjen, igjen klarer jeg vel! Bra, bra! Nye måneder!